Du er ferdig med frokosten snart? Blir aldri ferdig! Hva har du gjort av det nå da? Ja, jeg sitter rett og slett inn i et traktorhjul. Du kan traktor... Men... Jeg kan ikke vise for masse, du må ikke stikke. Oi. Vist for masse. Hva skal du spørre om da? Jeg skal spørre om... Hva for... En bonde er det som... Eier... Dette bil... Traktor... Greier. Hvem er det som eier det?